Hey! Jeg skal videoblogge i dag! grunnen til det? Jeg har ikke noe annet å gjøre. For Nye og Vini, de er og trener. Så jeg blir sittende her hjemme alene. Hos pappa. For i dag, klokka 8, så ble jeg vekka da, for pappa skulle dra til kirken. Så han vekka meg, og så sa han oss opp. Og så jeg lyst på meg selv. Så det er derfor jeg ikke sitter i min egen seng. Det her er I går så skjedde det faktisk nå. Jeg har et dritkjedelig liv. Men som dere kanskje vet, det er lekebroren min. Og det som skjedde var at jeg dro til byen med Vini. Vi dro først på lysbehandling. Og så dro vi på biblioteket. Som de nærmene vi er. Men, i hvert fall, så var vi jo i byen da. Så kjøpte vi, eller hun kjøpte noen ting, jeg hadde med noen penger. Jeg har ikke penger, jeg har kjøpte penger. Og så etter det så dro vi hjem til mamma, og så så vi på noen av de filmene vi hadde leid. Som var... tre filmer. Og de filmene var Supervoksen, 13 snart 30, og jeg kan ikke huske navnet på, men den var i hvert fall ganske bra da. This is a dangerous liaison. I says the comedy is that it's serious. This is a strange enough new play on the word. I said the tragedy is how you're gonna spend. I bite my shirt, you with the light on. So shine the light on all of your friends. When it all amounts to nothing in the air. Bad. Bad. Third marker. Og her ser jeg et bite my shirt. Det er sånn hår på armen. Se på ringen din. Er ikke fin?